Stavanger, the most beautiful city. Det blir litt mindre regn I Stavanger enn normalt I dag. Det blir kanskje til og med tilløp til litt sol, men helt regnfritt vil det jo ikke bli da. Og hvis du ser på langtidsvarslet, så vil det jo ikke holde I det hele tatt. Selv om søndagen blir vel ikke den aller, aller verste. Nei, nå det på tide med sol og sommer og vår I Stavanger. Ha en riktig, riktig god lørdag. Altså, nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV I hver region. Det hedenskap! Og det hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå det sånn at de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, uten å være sånn det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.